Hva er makt? Er Norge et klassesamfunn? Hva mener vi med begreper som det flerkulturelle dilemma, sosial integrasjon, og hvor viktig er egentlig kjønn i skole og arbeidsliv? Alle disse spørsmålene får du svar på i det nye læreverket Folk. Noe av det som er spesielt med denne boken er den utstrakte bruken av skjønnlitterære tekster, hvor det både er gjengitt en hel novelle, det er dikt, og det er utdrag av et rikt mangfold av tekster som belyser disse problemstillingene fra litt andre måter enn det man er vant til. Selv om dette er en kreativ og sprelsk bok, så er den også godt strukturert. Og det innebærer blant annet at i starten av hver del så har vi gjengitt læreplanen og læreplanens mål for å minne elevene om hva de skal lære, også for å minne lærerne om hva som ligger i dette faget. På nettstedet finner du tilleggsressurser som lenker, artikler, oppgaver, og jeg dukker også opp en del ganger på nettstedet og forklarer en del begreper. Først og fremst vil jeg fremheve at Folk gir et fullstendig bilde av det globale informasjonssamfunnet vi lever i dag.